Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så har vi en innkjøpsvideo fra nettet. Dette er ting vi har kjøpt de siste to månedene. Noe har vi fått nå i det siste, andre ting har vi hatt en stund. Så derfor så er det ute av eskene. Men det første er fra bokkilden.no. Der kjøpte jeg meg to bøker. Det er bok 2 og 3 i A Discovery of Witches-serien. Det er en trilogi. Jeg har bok nummer 1, den har jeg hatt ganske lenge, og så kjøpte jeg med bok 2 og 3. Den her skal bli lagd til serie med Teresa Palmer og han som spiller sammen med Amy Adams i Leap Year. Og han Matthew Grohl eller noe sånt. Ja, han heter Matthew et eller annet. De skal spille i serien, og da hadde jeg lyst til å lese bøkene først, for den serien har jeg lyst til å få med, for jeg har sett en sånn trailer på den, og den så veldig spennende ut. Her har ikke jeg fått meg i det hele tatt. Nå er ikke jeg helt sikker på hvem som er hvem, hvem som er to og hvem som er tre, men bøkene heter i hvert fall Shadow of Night og The Book of Life. På eBay, vi har nettopp hatt en eBay-innkjøpsvideo som vi kan linke under, men vi har fått et par ting etter at den videoen ble filmet. Det første er sånne små poser som det står I regret nothing på. Jeg skal innrømme at de her har jeg kjøpt, men jeg har på en måte tenkt at de skal være til utdrikningslaget mitt. Og det er jo ikke jeg som skal kjøpe ting til, det er det Pia som skal. Men jeg tenkte det er sånne morsomme sånne små poser som kanskje man kan legge liksom en Paracet oppi, eller lepomade eller noe sånt, så det blir litt sånn rescue kit da til de som er med på utdrikningslaget. Og så har vi også kjøpt putetrekk, et som det står YouTube på. Lurer på hvorfor. Og et Snapchat. Jeg skal ha de på puter som skal stå på den ene benken som jeg har inne på gjesterommet der på en måte jeg og Guro skal ha litt sånn filmerom. Og da synes jeg det var en litt sånn morsom vri da. Jeg mener å huske det at det kanskje var i slutten av mars, så bestilte jeg en palett fra Colourpop. Og den fikk jeg nå forrige uke. Jeg vet jo det at det er sånne ting som tar lang tid, så det er ikke det at jeg liksom har vært sånn, åh, herregud, kommer aldri. Vi skal filme en sminkevideo. Det blir ikke en first impression, fordi at vi har jo prøvd øyenskygger fra Colourpop før, men vi tenkte vi kunne lage en helt vanlig sminkevideo, men det er Dream Saint... Pia, det er Catherine Lights greia. Så, ja. Ja, men det har ikke du sagt til meg. Nå tok hun helt over. Ja, men hun følger jo jeg på YouTube. Unnskyld? Ja. Vi prøver igjen, det er da Catherine Lights og Colourpop sin palett som heter Dream... Er det Dream Station? Kanskje. Her ser dere fargene. Den fargen der, digger jeg. Kaleidoscope. Det var så utrolig mange fine farger inni her som jeg hadde lyst til å prøve. Og tydeligvis så passet det jo veldig bra da at det var det samarbeidet som Catherine Lights har hatt med Colourpop da. Vi har også fått inn en bestilling fra loco.no. Det første er en palett fra W7 Delicious Natural and Berry. Er det her liksom den dupen for Modern Renaissance, ja? Altså, jeg vet ikke om det er det, men jeg synes fargetema var litt... av det samme, så jeg lurer på om vi har lyst til å ta en litt sånn sammenligningsvideo. W7-merket, jeg vet at de er på en måte litt sånn kjent for å lage paletter som liksom skal herme litt etter de mer kjente palettene. Det vi tenkte er at vi kan lage en sminkevideo hvor vi sitter begge to på kamera, hvor Pia bruker Modern Renaissance-paletten, og så bruker jeg den her. Og så ser vi, og så velger vi liksom de samme fargene da. Så ser vi hvem som ser best ut. Jeg tror vi begge to vet hvem det kommer til å være, men man vet aldri. Loco hadde et tilbud, jeg tror det var for to uker siden eller noe sånt, der hvis du handla for over 300 så fikk du 20% på hele kjøpet, så det var derfor jeg handla litt. Neste er da W7 igjen, On the Rocks, Naturals on Ice. Ohoho, den her var fin. Den tenkte jeg at vi bare kunne ha en sminkevideo på sammen. Det her er jo typisk sånne farger som du liker da. Ja, og så lurer jeg på om vi skal ta den her først. For da kan vi ha en first impression, for vi har vel ikke prøvd noen øyenskygger der fra før. Nei, det tror jeg ikke. Så hvis vi filmer den først, så kan vi ha first impression, og så tar vi den andre sminkevideoen senere. Øyenskyggkoster, fordi at vi digger kostene fra Loco. Detail brush, crease brush, shadow brush og smudge brush. Men det er i hvert fall sminkekostene fra Cheek. Cheek. Vi har snakket om dem både i den first impression videoen der vi prøvde dem, men vi har vel begge to også nevnt dem i en favorittvideo, tror jeg. Jeg har dem med i mai-favorittene mine. Ja, og jeg hadde dem i april. Og for 32 kroner, og så får du så bra sminkekoster, da må man ha et lite lager. På grunn av at de er jo sånn rose gold farge, så de ser litt mer eksklusive enn det de kanskje er. Ja. Men de er supre. Hvis dere ser på vloggene våre, så har dere sett begge tingene jeg skal vise frem nå. Men det er to LP-plater til platespilleren som jeg fikk til Nåtepsi jul. Det var bursdagen min. Callum Scott Human. Only Human, som han også heter. Og favoritt
CD-en min noensinne, og jeg måtte bare ha den på plata, for det var liksom drømmen min var å ha platespiller og ha den her gående, og den har allerede gått et par runder, for å kalle det det. Så her om dagen så fikk jeg siste, for det ble sendt to i to pakker, så fikk jeg Charlie Puth 9-track Mind. Plata til Charlie Puth er også utrolig, utrolig bra. Nå har han jo nettopp kommet ut med nummer to. Dette er første plata hans. Men som jeg sa i vloggen, jeg og Guro har følt han på YouTube lenge før See You Again kom. Så å ha plata hans også, og høre på den på platespilleren, yay! Det var innkjøpet våre på nettet den siste tiden. Som dere skjønner, så kommer det videoer hvor, hvor noen av disse tingene er med senere. Mm-hmm. Så følg med hvis det er noe dere er mer nysgjerrig på. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!